Det helt sikkert mange av dere som har fått med seg julekonserten Stille natt, hellige natt. Og det ikke så rart, for den blir omtalt som alle julekonserters mor. Ja, den gjør det. Og det en grunn til det, for i snart 30 år så har turneen besøkt så godt som hver eneste lille krok i landet vårt. Tor Andresen, Mariann Aas Hansen, Alexander Rybak og Rune Larsen. Velkommen, og så skulle det ha vært en femtemann med, Maria Haukås Mittet, men hun dessverre syk. 30 år siden, altså samtidig som Sissel startet i Grieghallen. Nå har jeg satt en pekkekopp. Jeg må bare innrømme det. Så i hvert fall det forklart, men... Jeg kan ta over, jeg gjør det. Det noen som har vært med helt fra starten her? Nei, av de som med i år, så vel jeg den som har vært med lengst av artistene. Musikerne har vært med lenger enn meg, men det hele startet vel for 28-29 år siden med Karsten Isaksen og Anita Skorgan. Men du har vært med en god stund? Jeg har vært med i, det blir vel en 16-17 år, noe sånt, ja. Men de jo artister ennå, hvorfor byttes folk ut av et år? Nei, altså det jo av ymse årsaker fra år til år. Til sammen så vi vel over 20 artister som har vært med i Stille natt. Nora Brogstedt, som gikk bort nå, var en av de som var med helt i starten også. Så sånn det nå her i livet. Og jeg sitter jo og ser på hun ene fjernsynskokken her i sted med den flotte dialekten. Og vi startet vel egentlig meg og Rune for mange år siden og gjorde konserter sammen med henne og Oslo Gospelkor. Så det har vært forskjellige varianter av julekonserter opp igjennom alle år. Da. Mariann, hvordan det dere bestemmer dere for hva dere skal synge? For det jo litt utskiftninger på sangfronten også. I år det ganske mye nytt, synes jeg, og det veldig gøy. Men alle kommer med sine ønsker, og så det noen ting vi ikke kommer unna, egentlig. Som det litt sånn med pepperkaker til jul og sånn. De vil ha de samme sangene. Ja. Ellers så blir det klager? Ja, det blir det innimellom. Men det en hard kamp, Rune? Fordi at man har jo sine favoritter, som du sier, og man vil jo gjerne fremføre det man kanskje best på og sånne ting, men så har man jo ikke plass til alt, da. Men det noe med dette med Kill Your Darlings. Altså, det skal være en ramme rundt konserten, og hvis det spriker for mye, så ikke det så bra heller. Men samtidig det noe med at vi gleder oss til å gjøre den eller de to sangene som vi virkelig brenner for, og det må vi få lov til. Men rammen skal være ganske tydelig. Vi en kirke, og det indikerer litt av repertoaret. Alexander, du jo den yngste i gjengen. Hvordan det for deg å være på turné med disse artistene her? Tenk deg jo nå. Jeg tenker først og fremst på hva jeg da, opprinnelig, og det jo fiolinist. Så her får jeg lov til å både bidra på helt nydelige sanger som musiker, og så får jeg lov til å gjøre noen sprell, virtuose ting. Altså, jeg hørte at du liker å sove litt lenger enn de andre, det riktig? Nei, det var ulike døgnrytmer, men vi tilpasset, sånn at alle får sitt, altså. Okay. Hvordan det, Mariann, for å... Alle får sitt. Det bra. Ja. Men hvordan det, Mariann, når dere på en sånn tur? Det sånn at man må... Alle dere må innta ulike roller for at man skal komme helskinnet gjennom en lang desemberturné, sånn som det eller? Jeg tror vel stort sett vi oss selv, men vi kjenner jo hverandre veldig godt. Altså, noen av oss har jo vært på turen, dette mitt 15. år, og så Tor og Rune og musikerne, og sånn, vi har jo liksom hengt rundt hverandre i så mange år, og da blir man jo godt kjent. Og så det jo bare å prøve, altså, man må jo prøve å, man trenger jo ikke å buse ut med alle de verste sidene sine, hvis man kan prøve å holde igjen litt da. Man må jo... Spare litt til julaften, si. Spare det til, vent litt. Ja. Nei, altså, man må jo bare prøve å ha litt sånn sosial intelligens, og så går jo dette her. Men dere veldig gode venner hele tiden, Rune? Altså, jeg tror at for at en sånn turné skal fungere med så mange konserter, og vi kjører i buss og sånn, så må vi være gode venner. Altså, ellers hadde ikke det fungert på scenen heller, tror jeg. Jeg tror det lett å avsløre hvis noen feiker at de glad. Så det jo sånn at spesielt i desember måned, så jo mennesker opptatt av å gi og dele. Så jeg har en kollega som husker sa det at det var så fint. Det var det som var det fineste med hele denne måneden. Og så kjente hun vel selv at likegyldigheten begynte å snike seg inn på henne sånn litt ut i februar. Men så det jo den måneden der vi gir og deler. Og så må vi ikke glemme den 15-mannen jeg nevnte i starten, altså Maria Haukås Mittet, som også høygravid på turné, det vet vi jo.
ta litt ekstra hensyn til henne? Hvorfor ser du på meg? Nei, Det er ikke ikke jeg. Jeg tror du var tilfeldig. Nei, men jeg må rette på det. Hun var syk, og nå har hun blitt frisk, og det er derfor vi Ja, hun gravid har er jo hun fortsatt. gullstruper. Ja. Men fortsatt gravid, rett skal være rett, så nå har hun det er viktig å ikke jinxe ting. Det er helt korrekt. Helt frisk i morgen. Ja, men det er bra, og vi ønsker dere lykke til i morgen.